body dedicated to all the Men jeg har talt det faktisk en nordmann, det jo ikke om det skjer. En til! Hva det? Ja, men danskene, de ser ut av at de faktisk litt, litt dyktere enn vi hadde hoppet og gått. Kom igjen, mer blod! Mer blod! Mer blod! Mer blod! Kom igjen! Mer blod! Ja, men se, da må bli ut på danskene her da! Bli ut på danskene! Ned med danskene! Ja, med alle dager i vei som skjer her! Det ikke så lett for meg å få oversikt over hvem som faktisk leder denne kampen her, men det ser ut at det har vært veldig mange som har falt, og nå havner hos Odin i Valhall. Men hvem det som står igjen? Det danske eller det nordmenn?